President, ja, i dette tilfellet så står vi på kravet. Vi møter et dilemma i denne saken som vi kommer til å møte stadig oftere fremover. Skal vi legge mest vekt på de utfordringer en del av næringslivet får av å måtte redusere sine utslipp? Eller skal vi legge mest vekt på å redusere de ulempene klima, mennesker, miljø og bedriftene selv og andre bedrifter får av at utslippene fortsetter? Skal vi legge mest vekt på de som har tilpasset seg, utviklet nye løsninger og er klare til å tilby de? Eller skal vi la deres investeringer og satsinger forgå for å tilpasse til de som ikke klarer, vil eller har mulighet til å endre sine utslipp? I dette tilfellet har vi kommet til at vi vil holde fast ved ambisjonene om null utslipp. Departementet er i gang med arbeidet med å vurdere hvordan dette kan gjennomføres, og i høringen fikk vi både forsikringer om at det var mulig og frykt for at det ikke var mulig. Vi ønsker Krus velkommen tilbake til Flom og Geiranger etter dagens situasjon, men utslippene må ned. Derfor understreker vi i dag at vi skal realisere landstrøm, for eksempel i Flom. Landstrømsanlegg vil bety at nullutslippsstasjonen blir mer realistisk. Hybride løsninger og batteridrift kan klare seg med mindre batterikapasitet da, fordi de kan lade igjen ved destinasjonen. I tillegg vil lading kunne skje med ren energi, i stedet for eksempel i verste fall med lade på dieselmotorer til sjøs. Det gir reelle utslippskutt og bedre luftkvalitet. Når det gjelder annen næringsvirksomhet, eksemplifisert ved Gudvangen Stein og deres bulkfrakt, legger vi til grunn at det skal finnes løsning slik at denne typen virksomhet kan fortsette. Jeg understreker at det er hensikten med våre merknader her. Selv om det i merknaden fra næringskomiteen bare henvises til tier 3, er det vår hensikt med tilleggsmerknaden fremmet i energi- og miljøkomiteen, som næringskomiteen har sluttet seg til, at det gjelder både tier 2 og tier 3 kravene. Sagt med rene ord, gruvevirksomheten skal kunne fortsette, og transporten skal fortsatt kunne gå på sjø. Denne klare forventningen legger vi på regjeringen i denne saken. Det må skje fort, for klokken tikker mot 2022. Jeg vil også peke på behovet for å behandle lik virksomhet likt. Slik er vårt lovverk og våre forvaltningsprinsipper, samme lov for Loke og Thor. Dersom det er eller kommer annen virksomhet med slike behov uten at jeg kjenner til det i dag, må de behandles likt. Særbehandler vi en bedrift, vil andre kunne utfordre det, og lykkes de, er det bedriften som har nytt godt av unntaket som vi måtte bære kostnader og konsekvenser. En slik situasjon ønsker vi ikke å sette noen i. Igjen, så kan veien til et visst sted være brolagt med vel så gode intensjoner. Men denne gruvedriften skal fortsette, og det skal legges til rette for at det skjer. Målet er en skipsfart uten klimautslipp og skadelig NOx-utslipp og aktivitet i området. Det betyr at vi både skal trykke på med insentiv og regelverk, og vi skal sørge for at teknologien blir tatt i bruk når den er tilgjengelig på kommersielle vilkår. Skal denne utviklingen skje, er vi også avhengig av at de som utvikler og investerer i den, kan stole på at vi gjør det vi sier, slik at det faktisk finnes et marked når løsningen er utviklet. Jeg vil peke på at norsk leverandørindustri er i første rekke i utviklingen av disse løsningene, og disse kravene er en måte å gi norske bedrifter et forsprang på.